Hei sammen publikum, velkommen tilbake til en ny episode av Pixelmannen på YouTube-serveren. Ok, så i forrige episode så begynte oss å få gjennom Route 1 og buskeskogen og fanget disse bad boysa her. Ok, så den Gastlin her, trente han litt opp, han er level 12 nå, og så kan han egentlig ta oss og se litt på statset til folk. Gastly, den har Curse, Hypnosis, Lick og Spite, faktisk. Så, ikke helt greit, men ok. Lick funker, Hypnosis er bra CC. Og så har oss og så har oss Togetikken, som er en helt grei natur, den er gentle, noe som betyr at den blir en sterkere special attacker, men den mister litt defense. Og det passer veldig, veldig bra, fordi at den liker special attacken sin. Gentle er ikke en perfekt natur, jeg ville mye heller hatt hadde modest, men whatever, det går fint, jeg kan jobbe med det der. Torchicken vår, helt steike samme greie også, den er naughty, noe som booster attacken dance. Blaziken er en physical attacker, så naughty er helt ok. Jeg ville mye heller hatt adamant, men ja vel, jeg kan gå med det. Torchic har incinerate fra siste episode, scratch, peck lærte den i level, jeg tror det er 12, nei 14 muligens. Også ember. Ja, og Togetic klarte Fairy Wind, det som jeg bytta ut med Sweet Kiss. Så det er basically det som har skjedd siden forrige episode. I dag skal vi utforske Buskebyen. Og vi skal gå litt sånn rundt og se på de forskjellige plassene, og litt sånn forskjellig hva Pokémon som spawner her. Og så eventuelt da, så kommer vi oss da til å prøve oss på Buskebyen sin gym, som dere ser der borte i horisonten. Så, la oss gå på eventyr. Så begynner man treneren her. Beedrill. Åpnet med Fairy Wind. Ja, det funker ikke så bra. En ting jeg ville si, en ting jeg ikke viste dere, er hvordan dere bruker Pokémart. For det er veldig mange som lurer på det, hvordan færre tak i Pokéballa? Og det er ikke så vanskelig som en skulle tro, det er akkurat samme som du gjør i spillet. Du går i en Pokémart, og så kjøper du deg. Det er så enkelt, altså, det er ikke noe verre enn det. Akkurat sammen med alle andre items i spillet. Hvis du for eksempel da vil ha en Sein Shiny Stone da, for å utvikle Togetic til Togekiss, ikke sant? Så må du bare gå til Marten, og så må du bare sjekke hver dag, for Marten seg får nye items hver dag. Dette er da Marten i Buskebyen, den er rett overfor, du ser Pokémon Center rett bak der. Inni Marten så er det masse forskjellige items, og items har blitt byttet ut hver dag. Så hun har seg Pokéballa, for det meste, han er selv. Litt andre pokeballer, revives og litt sånn. Han har selv steina, sunstone, moonstone, thunderstone. Og han har selv faktisk en shiny stone! Oh shit! Lurer på om jeg har noe jeg kan selge, hvor mye penger jeg trenger. Jeg trenger et par hundre penger. Og så kan han selge luck incensen vår, det er dritig langt det. Og så kan han selge en big root. Sure, det går fint. Og så kjøper shiny stone, nice! Åh, det er nydelig, vet du. Da har vi Shiny Stone, da har vi faktisk mulighet til å utvikle Togetic. Men før vi gjør det, så skal jeg ta oss og sjekke litt ut hva fordelen av ulempe som er ved å utvikle. Så greia med å utvikle Pokémon, det er veldig lett å tenke at når Togetic går til Togekiss, så blir den bare mye sterkere, ikke sant? Men det er litt andre ting å tenke på, fordi at først og fremst, når en Togekiss trenger mye mer XP for å utvikle seg enn en Togetic, så Togeticken din vil levele opp mye lettere og mer consistently før den utvikler seg. En annen ting å tenke på er movesets, fordi at det er godt mulig at Pokémon lærer andre moves før den utvikler seg. Og da er det veldig greit å sjekke den lista her da, over hva Pokémon som, eller hva level den lærer forskjellige ting da. Så akkurat nå så er Togeticken min level 14, så den lærte akkurat Fairy Wind, alright? Level 17 lærer den Encore, Follow Me, Bestow, altså Wish. Altså, det er ok. Ancient Power i 33, Safeguard, Baton Pass, Double Edge og Last Resort Aftergear. Så den lærer egentlig ganske dårlige angrep med level up. Den lærer ingen virkelig sterke angrep. Så kan man sjekke på Togekiss, hva tid den lærer ting, for det kan gå andre veien her, sant? Hvis du utvikler den for sent, så kan den gå glipp av bra angrep. Så er det at Togekiss er en veldig, veldig sterk total stat. Veldig, veldig høy special defense, veldig høy special attack. 545 er veldig høyt, det er ca. 20 over totalen til starter Pokémon. Og her ser vi at Togekiss lærer faktisk. Den lærer ikke noe i høyere level. Det gjør det ting litt kjedelig for meg egentlig. Så det betyr basically at jeg kan utvikle den når jeg vil. Den kommer ikke til å gå glipp av noe ved å holde den for lenge. Den kommer ikke til å gå glipp av noe for å utvikle for tidlig. Så jeg tenker oss bare vente litt, og så vente til å se at vi faktisk trenger Togekiss før vi utvikler den, for da fær Togetic en skikkelig power spike.
så går oss videre her da, vet du. Og så utfordrer oss den dusten her. Og så er Magic Leaf. Det er veldig mange forresten som jeg ser som velger å gå Togetic første runen sin. Og det forstår jeg veldig godt, for Togetic er en veldig, veldig sterk Pokémon. Og det er mange av dem i starten. Og du får en tidlig Flying type liksom, en Flying Fairy type. Det er kjempenyttig. Den Incinerate'en der, ass, det kommer til å fikse playthroughen min, ass. Altså, du får Flame Charge level 21 da, hvis jeg ikke husker helt feil. Og da, det kommer jo til å være bedre enn Incinerate, men inntil den tid, så ja. Ok, så her er hos gymmen da. Dette er Buskebyen gym, og dette, da går vi videre til den ville verden. For jeg tenkte også å utforske litt mer hva Pokémon som spawner. Fikk en airmail, det er jo ganske bad egentlig. Lapaberry. Så da skal den veien til andre gym, og den veien til Buskemarka. Andre gymmen sin vei går borte med treningssenteret der, så du kan faktisk ikke gå ned her. Det er litt dårlig skilt da. Men den veien her leder ikke til noe annet enn Buskemarka. Og i Buskemarka kan du finne masse kule Pokémon, og du... Yeah, det er basically det du kan gjøre der da. Du kan trene opp, og du kan finne kule Pokémon. Hvis du valgte en grassstarter for eksempel, så er Buskemarka rett vei å gå. For du kan fange Growlithe der. Growlithe er veldig, veldig sterk. Og du kan utvikle en Darkening relativt fort. Det er ikke vanskelig å finne Firestones i butikker. Drittungen Robert! Jeg er her i utkanten av Buskebyen! Første gymmen er så utrolig vanskelig! Håper jeg kan finne en Pokémon her ute som kan hjelpe meg med å få det til! Ja, det er Ponyta her, ja. Den ser ganske stygg ut i Pokémon da, men ja, ja. Hvis du er en Ponyta-fan, så driter vel i det. Dette er Buskemarka. Her kan man finne mange kule Pokémon. Hvis du leter etter den andre gymmen, så er det en vei som går ved siden av Pokémon-senteret i Buskebyen. Ok. Hva er det som er da? Growlithe, ja. Hva andre Pokémon har jeg sett her da? Det er... Jeg mener på at det spawner Togepis her. Ja, det er også Togepis, ja. Det spawner Togepis her. Spawna Nidorina. Nei, Nidoran male og female. Pachirisu. Så kan man naturligvis gå lenger inn i Buskemarka for mer fancy-schmancy Pokémon, ikke sant? Var det der en item? Nei, det var en Togepi. Ok. Nei, men det begynner å bli mørkt, så jeg tenker at det strekker oss tilbake. Vi vil ikke ha Hutut heller. Og så bare går tilbake og sniker oss inn langs den siden her, tenker jeg da. Det er det som gjør Pokémon så kult for meg, fordi at... Alle sammen sine eventyr blir helt annerledes. Hva Pokémon du møter på, hva du ender opp med å fange, er forskjellig fra person til person. Det er så artig å se hva Pokémon folk faktisk har skaffet seg. Oi, Fury Cutter. Jeg tror ikke noen av Pokémon som mine kan lære det. Dessverre. Men oss først se om jeg ender opp med å fange med en Bug-type etter hvert. Ok, men da tenker jeg det er på tide å utfordre første gymmen. Og det går basically... Ganske straightforward. Du bare går gjennom her. Dette er en labyrint, og du må finne frem til hvor gymlederen er han, rett og slett, for å utfordre han. Og hvis du vinner da, så får du en badge og en TM, akkurat som i spillet. Veldig greit. Og så går vi videre. Se. Caterpie. Jeg vet liksom ikke hvem jeg vil ha XP-sharen min på, om jeg vil ha den på Gastly, eller om jeg vil ha den på Togetic. Det er litt sånn, what should I do? Litt ut på hva jeg vil ha i høyest level. For at, altså, når Gastly blir 25, så blir den jo til en Haunter, og da blir den jo veldig sterk. Og jeg vet at Gastly lærer jo veldig, veldig sterke angrep. Altså, den får Sucker Punch i sånn level 25, tror jeg, når den utvikler til en Haunter. Og den lærer Dark Pulse relativt tidlig. Det er veldig masse sterke angrep da, så den færer veldig tidlig. Så jeg har litt lyst til å ha den på plasset. I tillegg til at en Flying type er ikke veldig greit, ettersom at... Flying type er ikke det beste som finnes, fordi at du... Andre gymmen er jo en Electric type gym, sant? Så da vil jeg heller ha en Haunter enn en Togekiss. Så Peck! Nei, jeg skulle ikke brukt Peck, jeg skulle brukt Incinerate. Hva er det jeg driver med? Yes! Så der lærte jeg faktisk Nightshade på Gastly mens jeg snakket, og det er veldig bra angrep. Nightshade gjør like mye damage som levelen din. Så er du level 20, så gjør den 20 damage, er du level 100, så gjør den 100 damage. Så det gjør dette etter deg bedre angreper liksom, i tillegg til at den aldri kan bombe. Så 100 damage i level 100, det er veldig, veldig sterkt altså. Men det er veldig dårlig i lav level dessverre.
Der utviklet Torchic'en vår seg til en Combusken, og da la oss vår første fighting type. Men det er det som gjør Torchic så kul, for at når den utviklet seg, så får den fighting type. Og den lærer double kick, som er et veldig sterkt fighting type move. Det gjør jo at Torchic er en av de eneste firestarters som faktisk klarer seg veldig, veldig bra mot rock types. Så kan han ta og sjekke hvordan stat distribution har endret seg nå når han utviklet seg. For det kan bli... Jeg tror at når Torchic blir til Combusken, så får den en heftig physical attack boost. Hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, nei, det er ikke så ille, nei. Det er ikke like ille som når den blir til Blaziken. Når den blir til Blaziken, så blir det en stor forskjell på attack og special attack. Så det vil si at inntil videre så kan jeg faktisk bruke Incinerate, for Incinerate er en special move. Det står nederst der, under Accuracy, at det er en special move. Double kick er en physical move. Pekker jo physical, faktisk. Så Incinerate, det kommer oss til å bytte ut med Blaze Kick når det er færre Blaze Kick. Men det er jo ikke før level 36, eller hva det er for noe. Så det. Grunnen til at det er sånn kjekt å sjekke ut, er at hvis special attacken hadde vært veldig, veldig rev, så hadde faktisk Ember vært bedre å bruke enn Incinerate. Nei, hva er det jeg sier? Ember er jo special type move. Men altså, poenget er at... Heden er veldig, veldig lav special attack, så det er ikke veldig stor vits å drive og spamme Incinerate på alt mulig, sant? For da går du glipp av... Da går du virkelig glipp av potensialet til Combusken. Oi, shit, double kick smadrer jo den greia der. Oi, double kick smelter jo gymmen da. Scyther er en veldig sterk Pokémon. Det er mange som sliter med han treneren her, faktisk. Det forstår jeg ganske godt. Det er derfor det alltid er lurt å trene opp Pokémon-seriene. Der da, fikk oss Flame Charge, Physical, Fire Move. Jesus, allerede level 20, ja. Ok, litt tidligere enn jeg trodde. Flame Charge har bare 50 power, men det er en Physical Attack. Noe du kommer til å gjøre at den er i det minste like sterk som Incinerate. Og så kan... Ja, så tek vekk Incinerate. Gjør oss. Flame Charge! Crush him! We must deal with it. Confuse Ray. Jeg vil ikke fjerne lik. Jeg vet ikke helt hva curse gjør. Det er litt det som irriterer meg. To sekunder, dette må vi finne ut av. Curse. Hva gjør curse? Så, ghost type. The user will lose half of his max HP. And put a curse on the target. If the target has less than half of its maximum HP, the move will execute fully. A cursed Pokemon will lose 1/4 of his maximum HP at the end of each turn. Ok, så det er basically sånn det funker da. Så det er basically bare veldig, veldig tung curse. Det kan bli nyttig hvis jeg møter på en eller annen veldig, veldig sterk Pokemon som jeg sliter med å ta ned. Da kunne jeg brukt Ghastly to curse. Da er egentlig curse en veldig, veldig fin move av. Vet du hva? Og så take back Confuse Ray. Jeg har aldri vært noe særlig gira på Confusion uansett. Jeg synes det er et teit konsept. Så, Ok, men her er jeg også med gymlederen. I Buskebyen Gym. Yes, men deg skal vi ta utfordre i neste episode, tenkte jeg. Vi skal smelte på en like på denne videoen her hvis du digger serien. Si fra til en kompis, spill på serveren. Alle informasjonen for å være med er i beskrivelsen. Masse kule YouTuber som kommer til å spille på den etter hvert. Bare følg med, vent på Let's Playsa. Det blir kjempeartig. Tusen takk for at dere var med, folkens. Vi snakker til den i morgen klokka 3. Ha en fantastisk dag videre.